of Bethlehem Chin Church. Program of Nifes. Så bønner skal lede oss of Nifes. Gratulerer med dagen. Det sånn at en sånn innvielse som dette, det helliges ved Guds ord og ved bønn. Og jeg skal lese 2 avsnitt fra Bibelen, og jeg leser fra 2. krønikebok 6. Men bor Gud virkelig på jorden hos menneskene? Se, himlene og himlenes himler kan ikke romme deg, langt mindre det huset som jeg har bygd. Vend deg mot din tjeners bønn og rop om nåde. Herre, min Gud, hør ropet fra din tjener og den bønnen han ber for ditt ansikt. La dine øyne våkne over dette huset, dag og natt, over stedet der du har lovet navnet ditt skal bo. Hør de bønnene som din tjener bærer fram. Vent mot dette sted. Ja, hør bønnen om nåde som din tjener, ditt folk Israel, ber. Vent mot dette sted. Hør dem fra himmelen der du bor, og hør og tilgi. Så skal vi lese fra Salme 27. Der står det: En ting ber jeg Herren om, det ønsker jeg, å få bo i Herrens hus alle mine dager, så jeg kan se Herrens skjønnhet og være i hans tempel. Han gjemmer meg i sin hytte på den onde dag. Han skjuler meg i sitt telt og løfter meg opp på klippen. Skal vi be sammen? Takk, Jesus Kristus, for dette kirkebygget som vi nå skal innvie. Det ditt bygg først og fremst. Og så det Bethlehem Chin Church sin kirke. Takk, Herre, for du har tatt bolig iblant oss. Takk at du til stede når vi samles til gudstjeneste. Takk at du der når det søndagsskole og ungdomssamling. Takk at du til stede alle dager under alle forhold, og vil velsigne både kirka, bygget og folkene som skal være i dette bygget. Jesus, vi ber for Moi, vi ber for Lund kommune, at din nåde og din godhet skal strømme rikt til alle folk, og at vi kan få være med og lede mennesker tett inntil deg. Det ber vi om i Jesu Kristi navn. Amen. Da skal vi få den ære James og meg å klippe. Skal vi se. Skal vi prøve å koordinere oss. 1, 2, 8. Ja! I vår Fars, i Sønnens og den Hellige Ånds navn erklærer jeg at dette kirkebygget innviet til tjeneste for Guds rike på Moi og i hele verden. Amen. Amen. Så nå skal vi gå inn, og så jeg skal gå først, og så alle skal gå inn nå.
nhảy cầm lên man you chim lên hết so nhảy will see taxi ke sa li machine Sierra alle nos ke venna o chim venna jag vill se att hjärtat blir välkommen till alla delar. Tack för att dere kan vara med oss idag i den FM-tjänsten. Men för öppning dagen fest. Vi gläder oss till alla delar. Jag ska se by taxikällor med chin fordi precis har sagt alla som det. Kecu kalau na tilang lo ka tôi tin lại ho lên cực chim lại như na ra ko mi cần lại mi hồi công việc tin khi vào bu kịp in pastor tele rồi tu việc tin ha như bên tukin nan chẳng biết thì cả takin nan riêng cả takin như cần phun bôi á nên rất cần tel pi thì cả hin nên chúng ta phải lom tất cả những cái chuyện của chúng cần khi phát bùi cần giao in như thông như là hệ quả cần đi chăm của nhà in corona rong á phun bôi cần cho khối trên những cần dòng phai ní chiều cha, cần đẹp thành ní chiều ní cần tôi không ý gì. Khi phá bút kịp lẽ, kén kịp in, cái việc in cái sắc khôn là đi trả nên sẽ chăm nào in xí xe. Mấy chế cho bài in xí xe, mình thả rằng tiền nên cái bốn chân nạc cho hình. Cả lô tục phong sản tiền, mình khi phá bút ai ô rằng in chừng cái đu. Bởi patu ni sesuai berazum la sampuna se. John kan krifa bua tok nak tehi to palte kan history ti tôi nak tehi bên sinh dalai. Perala la. Chúng ta sẽ nói phát tiếng rồi ngày tiếp theo. Nói rằng người khoa hi lại bini nói rằng cần bác masa nak khoa si để cho tia cùng thong như là cùng hi November thani kulen ni ria da hin Puvan thang chu Malaysia lengken thong inin ika hela arpan ama he phang sa bikusi chu hunga cùng thong như là cùng thunga Himalaya Malaysia, Kuban Hunle, selain big kan rakan, man hungkom, nua tom tutin, an kan sap lang mangi, minung som tum, lem kan sin hunga, la pini pum naktan, achok taga pum, la si koloti, rana, tilum kan nei, ye kan chay micho. Cần mai he anh em biết mi Baptist giờ im lo cha anh em biết Pentecost giờ in Siona cũng sẽ tiền thật là không được này đi mà ta chọn cần giá bị tiền mình ba cần đi chun hồng chun không như là cùng riết ta
thong như là cùng viết cùng ác khăn siêu anh ác khăn cần cùng thu ác khăn cần mà đang tên là mi đang tên cũng cần du về thì mi kha cần mà siêu anh pastor pa khăn khali cho siêu chuẩn dia những cái này là lại cần mà cũng khôn ra lấy tôi cũng là mà hút chợ ở cần tí anh dia anh khá rằng cần sẽ đi ra lấy lắm mà vì fellowship in siêu giờ na lại nghĩa đáng trên cần nói cũng toàn về cũng thong như là lấy khách mà khá như trong chúng khách siêu anh in nên bà xin là in cần chuộc thà ní khi phá vũ cần điệu về nó đi cha bồi thùng tiang mi trên cần tuổi bồi thùng na về đi nung tây na bồi thùng na cần tuổi khăn in đó dòng riết chung á dòng rút nên cần hạt lá dòng hiên hạt lá đi đâu lấy dòng tam điệu cần bị chẳng cha điệu chỉ có xe tìm nên là cần rút nghề đi dòng rút minung som chung pali ni Bethlehem chin chak vi fa bu e dia ding kan thong thong hi la kum le khat July ni sariya khan Baptist Union ni last meta an kalawi rovi kwa kenkri fa bu châu thân nạp lại cái trong việc nào cũng cần nghiệp việc thong như là lấy khát ở quất là Nicola cảnh khai phá bu giết nạp bồi dù lùng thái ngay in cần được cho khâu đi pastor Theria lẽ Robert thong thấy ní cái trong tôi chưa biết nạp in anh cần thằng kia khi phá bún minin bút suy mang dân ní Bethlehem chín chát kỳ in min akan sapia patien ní lama akan soi yang mi khona tiang ta chua kan pek cha kan ni lom tok kan panin tam chat ni za se amen Maria ka Chun
Det så koselig og gledelig for å se så mange folk samlet her. Margot og meg og menigheten Sion var første som møtte dere. Vantang var den første som kom til Moi. Eller kanskje en av de første som kom til Norge. Ja. Og så kom James. Og så kom Van Moon. Jeg ville ønske at han skulle være iblant oss, men far ikke med her. Han har gått til Herren i hans hus. Han en hvile, men vi skal se han. Det som gledelig, at ikke bare Sion menighet, men flere menigheter har hjulpet dere, at i dag dere står på egne bein, og så dere har bygget eget kirke, og dere en velsignelse for menigheten. Her i Bethlehem, Chin Church, det flott navn. Ja. Jeg skal lese hva pastor Stein, han har skrevet. Han kunne ikke komme på grunn av at det var konfirmasjon i familien. Og da må jeg representere både Sion og også oss selv. Men takk for all den velsignelse dere har vært for oss til i dags dato. Her står det skrevet til Bethlehem Chin Church ved pastor Vanlian Uge. Kjære søsken i troen på Jesus Kristus. Vi setter veldig stor pris på dere. Og den positive kraften dere bringer med dere til Lund kommune. Takk for enhet. Takk for godt samarbeid mellom oss. Gud velsigne menigheten Bethlehem Chin Church og lederskapet og hver familie i Bethlehem Chin Church. Dere verdens lys. En by som ligger på et fjell kan ikke rokkes. Matteus 5:14 står det skrevet her. Så jeg må hilse dere fra menigheten Sion og hele ledelsen der. Dere har vært til velsignelse, og dere velsignelse videre for hele Lund kommune. Gud velsigne dere. Og Margot har da noe å si. Og jeg ønsker å rekke blomster på veien av Sion menighet. Ja, velsigne. Først vil jeg si tusen takk for innbydelsen til å være med og feire dagen med dere. Det en stor dag, og jeg tenker at dere som har vært her og slitt og strevet, det er bare helt fantastisk for dere. Så har jeg bare skrevet her. Kjære venner i Bethlehem Chin Church. Gratulerer så mye med dagen og innvielsen av den flotte kirken. Vi takker for alle velsignelser vi har fått vært med og dele i alle disse årene. Det har også vært både sorg og glede. Vi var med i både begravelser og i brylluper og i fester. Ja, men det har vært stort å følge dere disse, og se hva dere får til. Og alle disse barna, mesteparten er jo født her på mål. Så det er fantastisk. Vi ønsker dere Guds rike velsignelse videre i tjenesten her på Moi. Vi ber både for dere og om fred for Myanmar. Gud velsigne dere. Hilsen familien Emanuel Siraj. Så jeg ikke blomster, men jeg er bare heller en liten gave. Kjære venner og kjære søsken i troen på Jesus.
Vi er heldige som har at dere kom til Moi, og gratulerer med flott kirkebygg. Og så vil jeg si det, at vi er takknemlige hver gang vi ser det, og hver gang vi får være sammen. Og jeg tenker det at, jeg hadde på meg det merket, det bruker i Norden, jeg er ansatt i Norden, vi bruker dette FN-merket for å si hva vi er opptatt av. Og et av de målene som FN har satt er jo at vi skal bygge gode lokalsamfunn. Og jeg tenker også det er noe det vi gjør sammen som menigheter, vi er også med å bygge gode lokalsamfunn. Og vi er med å bygge Guds rike. Så jeg har en liten gave, og det hadde vært fint om det en fra søndagsskolen kunne komme opp. Søndagsskolen. Ja, gjerne en ungen fra søndagsskolen. Ja, flott. Ja. Kan du pakke den opp? Ja, da er vi spent. Dere har gledet oss veldig mye med sang mange steder, og når vi hadde disse felles kveldene, så husker jeg på Lundetun, hvor vi var samlet alle. Jeg tror vi åpnet den helt, kan du det? Det ble litt mye. Ja. Ja. Og der står det, glad i dere, hilsen. Og det gjelder til søndagsskolen, og det gjelder til Skinnmenighet. Glad i dere, hilsen Lundmenighet. Mest nabo. Jeg var veldig glad når dette huset skulle rives, var en del diskusjoner, men var veldig glad når det fikk det, og bygde opp denne kirka. Jeg må si, når jeg hørte, jeg forstår jo ikke et ord av deres språk, men når jeg hørte søndagsskolens sang her, så kjente jeg jo igjen sanger, samme sanger som sanger på norsk, og samme ånder. Og det er veldig greit og godt å vite. Og som Emanuel sa, det har blitt en velsignelse for Lund kommune, at det kommer en ny menighet, så er samme målet som alle dere andre. Så er vi forskjellige språk og kanskje litt forskjellige syn på andre ting, men vi er et felles mål. Vi vil alle til himmelen. Og det setter jeg måtelig pris på, og takker veldig for at jeg ble invitert her i dag. Og jeg vil ønske dere lykke til videre, både som nabo og som brødre og søstre i ånden. Jeg er ikke med noen blommer, og vi driver også på frivillig basis bedehuset, men jeg kan med bare en liten gavekort der jeg bare har skrevet gratulerer med nytt bygg og lykke til med arbeidet med å formidle det glade budskap om Jesus til unge og gamle. Det er på 5 000 kroner fra Moi bedehus. Tusen hjertelig takk for å finne ordene, og så gave. Så nå jeg vil invitere fra alle menighetene. Tujuan saat ini nanti. Hibentukin petien siswa yakin thar lomko dengan cancakan untuk petien bintang sekolah. Amen. Cu lompi naka arak etel komi. Hikam nak lai mi kan dilah, Norway mi kan dilah. Jun abikin BCC kripabu dilah cuma lom nak tampikan nai petien ni siswa nak impekon nasihat. Amen. Petien ni akan sampai petien lam sui nak thongin kan thai balomi kan hu balomi aru azong kan rak ru kholomi Norway rama petien ni lam akan sui kum thong hi la kum ni di laya hika Norway ram moi khua hen
อปคัดนักปิกลายมีกันผักหนักมันเสียจุลองจุเสลากุ้งทองนี่เล็กกุ้งทุ่มใจที่ซีส่งลายมีครีฟามีกันสิจากครีฟามันขัดเตกันเดียวคนหนักมาถึงสาตีน NCCF Family อันทอกนักมุนส่งฮีมวยขวาเสียนี่เนี่ยจูกันผักหนักมุนกันนัทอกหนักลายมีโนเวราไม่กันนัทอกหนักมุนเลยครีฟาบูเลนกันนัทอกหนักมุนเบียกินชาตักประเทียนนี้ชัดชัวร์กับแบบที่กาเห็นประเทียนทำชัดโลกเห็นชาชิมเราเปลี่ยนออกหลักยันอนุมีครีฟาบูนั่นดีหลักจงอากันอารมณ์ประเทียนนี้เป็นบางเช่นน่าแซ่บมวยขวาฮีอันมามวยขวาซองขฟ้าเตะเสียลายมีซองมีโตเตกันนาเตนประเทียนอารมณ์หนักมันสิเตียนก็หุ่นลิงนะเสียกันบอยบาจีสุครีกองกันจับเสียจนพิลออกอัฐาลงมีจูอัชวกินักมวยเหี้ยเสีย NCCF รองกันจับส่งเสียลายมีกันชวกินักลายมีพุ่นกันรักเตียนนะมวยคุยพิลออกอัฐาลงมีเดียวมันเสียจู่ๆลายมีลงนี่กันรักพิลรัวเรากันตีนาเตียนนี่เนี่ยจนประเชียนส่งเนี่ยกันพิลเลยกุมเลยขัดชุมะไม่หนุ่มส้มทุ่มรองรังนี่ไม่หนุ่มส้มมาเลยว่ะกันผ่านซ้ำเตียนนั่นทองทัดมีสองกันไทยจะชูประเทียนจะชูเทียมมาเสียจะลองนะอินแล้วท้าส่งที่กำมันประเทียนนักกันพิลเลยอาการแบบนี้กันพูดกันเห็นกันนั่นลบปีตุถึงชั้นห้าตัวเช่นที่กำมันเห็นเก่งมากกระเดียที่เก่งมากกระเดียมีโนเวรัมปีหักสบิกินอุปบิกลายมีกันดีลัก NCCF ION กระเดียร์ที่กำมัน OB ION ไม่หนุ่มปลีนั่นพาสปอร์ตเต็ดชินกันดับผ่านเขากัน GS ค่าที่กำมันเตลดูตักเวสเมนสิโลเรียนของไอ้ไลน์อินเดียกันเลยจนกันเทสราปีสงค่าที่กำมันเตลิกสนาเดนตูชุนเฮอันเบียกินค่าเจตินดับหมายเลยกันสักท่านของฮามอดีโนเวมีเหตุตรงในการสิจากกันรักรักเขาแล้วจุดจ่ามันหนุ่มปลีร้องลองใครกำมันกันดับผ่านวิเศษนั่นจะชวนนะกันในช่วงปีห้านั่นจะชวนนะกันล้มปีตัวประเทียนมิงกันทำชัดนั่นครีฟาบูดีหลักบวยปานี่อินทร์ก็น่าเสียประเทียนอารมณ์นะประเทียนนะประเทียนอารมณ์นะประเทียนอจิมีครีฟาบูประเทียนอดดมีครีฟาบูสิจงจะเขาประเทียนมินินกระชัวกันในทำเพียงฮะที่การจ่าเทียนมีเข้าหน้าเด่นต่างๆสองคำเดียนดูแลจ่าที่จ่าติดตัวเฮเราจ่าที่ NCCF มินินกันในเพียงไหนนั่นเชื่อไหมนั่นนับเป็นโจทย์เพียงหลักในกับประเด็นนั้นจนไปสบงติดกันตัวหน้าเด่นเสียจะเราโม่อันมาเลยนั่นเป็นที่มีคำมันทำเปียกเราภายสมองเตียกันตีนาเตียนแบงข้องมาขั้นรักกันร้อนเปียกเขาขั้นปัสตอร์ปานีที่จะทำไปภายสัตว์ล้มตีสองขั้นแบบชงเตียขั้นกันรักร้อนที่มีเด็กครับของท่านกันดูนาเซนั่นดีหลักชงว่าขาล้มบวยปานีจะชวนมันปีนาเซคัดนาบิกะนี่เนี่ยจานชาจานส่งลอยกันไปดูกันประเทียนจงกันล้อมอามินทางชั้นน้องเก่าแท้โดดมีกันโดมีประเทียนโดดมีมอยเบลแคมชินชัดครีฟาบุญฮานักบอยส่งลอยะนัดอินปานัดนามบูรสมีเวสอัพเดอร์ชินชัดครีฟาบุญดงนับป่วยนิสงลอยะบอยครีมินอินนักการสอบเวชาอันการสอบทุนันดีลักจงอ่ะลบนักตั้มปีกันในที่มิค่าเวสอัพดาร์ชินชัดIONให้กับคนนั้นชิมกันรักดูเนียเวสอัพดาร์ชินชัดชาฟพาสเตอร์เรเวนเดียร์มังเลเกมาชัดเชอร์เมนนี่เวสอัพดาร์ชินชัดเมมเบอร์ดีลักIONนั่นเบียกอินทาร์ลบนับคุยส่งลอยะกันนั้นรักลบปีหาอารมณ์เจมีกุ้งทองนี่แหละกุ้งกุลสองอักขันโมเบเทเฮมนังมาจูจูดารัมอุกตุนาพายะนั่นเหตุชิมเราปฏิมีเหนี่ย
เบธเลเฮมชินชามอยคริฟาบูนฮานั้นเมมเบอร์ซีนิงนั้นขวดซีนิงนั้นขับตอกกิน LCCF ชินมีคริฟาบูเก็บไฮเสร็จนอร์เวย์รำอุกตูหามไฮเล่ปัจเจียนไฮอะบอยปานนักชั่วอันเป็ดมีนายเจ้าที่กันเห็นอันนี้ชิมแล้วอันเงินตุกมุนการชิมโคสแล้วอัตตาลงตาออกทาแล้วอัช่วยลงใช้ออกทาแล้วอันเงินตุกมีนั่นก็ชั่วฮีนี่เนี่ยกันนั้นลงปีตุกมีหาอาศัยที่มีขัดชิมกันรับดูอีบอยปาขัดชั่วอันเป็ดมีหาฮีภายในยะนี่เป็นตุกินอะไรมีจานชุ่มลงละบอยปานักชั่วอันเป็นนาซะชุ่มขาดีหลักเมมเบอร์ดีหลักเสร็จฮีเบียกันตีจงฮีตีไม่โตเก็ตโรรัลนักเอ็นบอยปานักคำสโลอะไรมีจานชุ่มเบียนเต้มอยคริฟาบูลองสิลาเวนปองกำคริฟาบูนอร์เวย์ชินนี่ฮะเวสิเซียเวทลานชินชัดเช็ดท่านอร์เวย์รำปุ่มปลุกกันดีหลักษาบอยปานี่สุนปานักเลี้ยงเงินนักพุ่นนะจันทร์เก่าเสปีนลมนักเดือดตัวเตะกันชิมเวทอักดาชินชัดคริฟาบูตรงนี้หลักสองลมเตะกันหลักตัวชัดเชื่อมเตะรักกันเจ้าท่านอย่างเงี้ยบอยคริมินเนนกันหลักสองยูกินนายบรรทุกจังหวัดกันเสียตูกันยังมีกันมาเทียมไม่เสียมีกันสกอตแซนตูขันนาบุรีวันชิมตูช่วยรำทับปีกันชิมนายนิมนากันนี้ออสกอตสิงนายคริสเตียนชัดลองนักคริฟาบูเป็นแค่ชิมชานิกันสมนักกันสมเบจานลมนักตั้งปีกันเนี่ยที่มีค่ะวันชิมกันดูเน้นละมีหุกต้องกันหุกมิจูมีนูอัตมและอัตมขาปัจเจกอจอร์ชิมเราลงทิ้งโรและลงที่ปัจเจกสิเดบัตเตกันนี่ไปใจนะขาปัจเจกอจอร์มิเซ่เน้นละเมนบาร์จูจักันสิจูจักันสิที่มีข้าศึกเราเน้นละเมนบาร์สมนิสมงามันเนี่ยบันทุเบียงช้าปัจเจกนี่เป็นมีนะบอยปาทองลงสิที่มีขาลมนาบิยาวันชิมกันดูบอยปาเนี่ยทานจบไปกันนะเซ่แต่มาจากกันนี่โลปีไงนะฮิบันตุอาเบียนี่ฮิกันมุติกากันมาส่งตัวกันตัวเรชุมสิกันมีทางมาเป็นชุมไงเป็นชุมไงจุดจ้าจุนบอยบ้านี่อันเป็นมีนะไม่เลยจงอ่ะบอยบ้ารำเขาหน้าจ้ามันมีคริฟาบูเสรามูดีค่ะสิ่งไหนคริสเตียนชันนี่ลงนับยากันชิมจุดจู่ตัวคริสกันนี่ออสโกสิ่งไหนคริสเตียนชันนี่ลงพินาเตะละสองเด็กกันปุ่มมิเซจู่ชามันสิลาวะปัสตานี่มันจะเล่าเพียงวันที่มันส่งกันลงทุกกันที่ไหนจูและลักษณะเจ้าหน้าที่ค่ะเวกันมันกันดูมีพวกกันชาติค่ะเววันชิมตากันดูนั่นจุงเราหนักตั้งปีกันไงวันตุเป็นสันชากับเสียงยักษ์ตู้กันเทียนเป็นซาทางชาสิโกเซ่เป็นมาเป็นฮีบอกทางเซ่ NCLC ที่พาบูไอโอนี่การรำเกษตรโดยการดิสซีที่พาบูนี้บอยบาสินะนั่นพวกนี้ First of friends ยายทาก็ได้คิดยายทาก็ได้คิด for die du ga oss så flotte skikkelig Gud og så du la oss å være sammen kjære venner og så som kollega og så
vi samlet her, og så blir Kristus Gud takk. Og så jeg vil si takk til dere som med oss i dag. Det var veldig stor glede for oss. Og så jeg vil si på skinn, så det skal være tunge tale for dere. Men jeg skal vise på skjermen, og så jeg vil gjerne dere skal se på skjermen, og så følge med oss. Hasabiga Zancha akan betukan petian min katang tadi la tempat det evangel hana jeg skal fortsette litt på norsk før dette, ikke sant? Og så i dag vi har invitert til dette skikkeby. Altså, hvorfor vi invitert dere, sant? Hvorfor vi feirer dere igjen? Altså, Mibal spurte meg, og så jeg svarer dette. Fordi vi har brukt dette skikkeby, og så hun tenkte at vi trenger ikke gjøre dette igjen. Og så jeg svarer dette. Gud har gjort stor verk her. Og så vi skal fortelle kjære venner, ikke sant? Kjære venner, det ikke oss som bygger dette skikkelig. Gud har gjort med oss, Gud har gjort gjennom oss. Og så dette Guds verk. Og så vi skal fortelle kjære venner. Og så i dag vi priser Guds navn som gjør dette skikkelig, ikke sant? Og så det vanlig det vanlig når stor kirke, mange medlemmer, like flotte kirkeby. Det vanlig. Men det uvanlig når liten menighet eller liten kirke bygger så flotte kirkeby. Altså, dette Guds underfulle verk. Halleluja. Amen. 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 Altså, Salmen 66, vers 5, der vi sa, kom og se hva Gud har gjort blant hans folke. Så det står som i sin bibel. Altså, vi inviterte dere å komme hit, og dette Guds underfulle verk. Så se, når dere ser dette bygget, så dette Guds underfulle verk. Ja, halleluja. Så nå jeg skal snakke tunge taler, og så som forstår ikke tunge taler, skal følge med på skjermen. Lomna tampikan ye, pakat naga chimka du mijo, hi biagi ka sak mihi, patien program si patien balansi dimiki chimka du. Kan mani biagi kan tu kan tiliwa kan inting kan jok lai, ama inting te tu kan rep lai, biagi cha kan phan lai dimika ve kim lam nak kan ngai. Chu cha ka zon te hi in pakar mi, chu in te chu kan jok ye. Kan jok nuwa kan, patien ni kan, ama pelen sina, no, hisinan cha katin mi sitimi ka patien ni akan hantar yi le ma ingkar so in tadir kan du. Komunale kan sok angka peklo. Kan zoom le zong kan peklo. Asia chun ve ko sekatila ama inte ka kan replay biagina cha kan hanla kan ti. Le ma yuwa kan về cần rep tiêu hana kan dây đã trăng tiền chun kia thang rua su i cần in khát tiền giúp lại in chung bia tiền giúp tiền giúp đi là in cái chọc mi tiền cho arab trong cổ cân ti na tiền cân ti về kia in azur tu pol ha thong cần thân ter này cần chim này anh mani rồi giúp là anh mani report anh tiền mi chu nên in chu arab trong chu so trong tu khó city là lâu arab trong tiền cần tiền kan ma minu le kap chu in kan chok mi hi arok chang tia ka ti kan nge chia ko ke ma chu kan re the ko asida tin
ave ze ti si do ka ti la ama po te chu ka na pu la ku myu na le kha ka ma sok chan ka ma sok chan ni foi te chu ka pe ka nai pa chi ni chungwa ri na tu ni le kan ma ve ma bi ki hi sak na no la ka pe ki ma bi ki hi kan sak e chim ka du mi chu te chu hi in sak ni ya hin kan ma plen se lo kan ma tin mi se lo le ve pa chi ni ara tin mi si ti mi ka chim ka du kan ma plen kha arok chang kan ti le kan ni che ti zo khan pa chi ni kan cha plen a tha di mi ra kan ni piak ton ni fa tin te kan nu nak zo khan kan plen arok chang ti an nan ti liwa khan boi ba ni na cha a tin piak mi plen a tha di mi ra ge go ti kha ra zu ko ti kha chim ka du le pa ni na ga chim ka du mi jo pa ni na le la apa ni nak le chim ka du mi jo la ve andre okay la ve apa ni nak chim ka du mi jo boi pa ni ve ai ti mi hi jo ve alim ko mu alim ko ti chim ka du la kan ma hi ve minum tom ti kan si asina tin biang kan sak la kan ti ka khan ki kan di za pi te kan lung thau la e aling le hi battery phone ya sak a chung le hi ve kan ma ting kan sak mi si kan va di tho chu kan lung ma tho tu cha kan za pi te kan thing ni lung thau ti rin kan chua he chi ti rin kan chua la na tin sa kha kan chua than ti kan chua chu kan tha ba ni ki ma song chi chua ku phom ti lo adam po zong ra ti lo phum kan chua na he na kan le ti lo la kan chi na phong ngai te khi in te hi kan thok lai la lim khu lu mo kan su le ti ka ru ju la pa chi sin na tha ka cham la tha ka cham bi la ina ka phaki ina ka phak ti ka khan ina ka phaki ti ka khol yu kha pa chi bia ka chunga pakhat ara la pa chi bia pakhat ka chunga ra i ka chunga ra mi pa chi bia ju ze de si ya chun ve boi ba ni a phok chang mi ju ve alim ko la tin te hi si la ma chu hi ka don de a ti de philippi a ra iten chang ma la philippi pakhat mo chang na a ti li boi ba ni an chunga ri na thok tu chu pa thi si pa thi ni ve a thok pi cha lim ko la tin hi si la chu bia ti chu ka ngai ve tha thong ka la ngai te la pa thi ni a thok mi sta khan alim ko la ti kha ve ki ka chungwa ki ti khangam na thon na ka ngai la chu ti chu te chun ve rian ka ban pu ni kan fi fa bu jong ka tha jong ka pek na la ve a ho da ra lo ti jong ka chek ti lo ka re ti lo boi pa long long ki ka jong chang zer chun amani a thok mi si la amani alim ko la ti kha ve zum na ka ngai chu cha chun chu ti te chu kan thuan le mi ve boi ba kha kan cha zum o tak si cha khan pa chin thong in hi in te hi kan him kho mi si chu cha chun ma hi kan ma tu mi se lawin ve kan ma tu mi se lawin ve rian ara thok tu ve rian akan tuan ter tu kan pa chin si ti mi ki chim gru chu cha chun hi in te hi ve kong hi kan zo ti ka hin be thap chi cha ni kan sak kan ti du lo kan ni chu boi ba ni kan pe kan ma song hi boi ba ni kan tuan ter ti mi tu hi kan chim mi si la ve pathum na le belan tar lo patum na ka chim kadu mi jo zere sia chu pathie ni ade mi ha zo ki amhang khon ha ti chim kadu la no wa ma hin ve khifa bu theiret leng kan lai mi hi asina den ama bia te chu hen kan ma hi ve a tlong bi zo ka sila ade bi zo ka sila asina den ve pathie ni kan ma ade bi tlong mi zo kha akan han thani hi bi kin te zo ki kan mi kho mi si la kan te le kan chim cha chun ade mi zo kha kan hang kho tu le hi be ki zo kan saktar ko tu hi kan pa chi si cha kan pa thi min thang chu si ko sa la bible cha chunga khan ve bible cha chunga khan pa chi ni abraham le sarah kha araun ha le abraham le sarah kha araun ha yi le sarah le abraham chu atar mi si sarah chu ve achi mi si chu ki ma hi ve ra lo mi phun pa khan dir ni hai ve ra chim da lo mi ra au na lo an ka tia chu ki ma ni ka chim si a chun ve zai ban po ka chim na la tia chun a thong mi a nau mi sero ve fa him ko mi ka chim la a si da tin pa chi chu ma ti ka sa lo
về achimi atarmiki atimjo Abraham le Sarah tim na romjo Israel mi phunye ni ro timjo chu tia chimti ka ken ve achimi chu ataram le achimi ha tim le achim le asina tin ve pathie chu keima bet tu ka selau achimi na tim ader min ha tim ta chim lo min ha tim selo me le chu ban tu na ka tim na le chu ban tu bin no achim na zong kan an der na an san tai le na so te ka pathie chim ti khona long le ai tim mi chu an ma mong kin an lim ton asun pa na kha lam ton chu cha chu be tham chi cha song ki boi pa ni ader big mi san tai lo bin na ka kan tim le hi bia yin pi te zong ki akan pe về ama sumpa na ki kan ter thop na kan san tai lo na te kan về alam tar zero te chut kan patien ni arum mi patien si atom mi patien si amen les on vient de to ko tu si amen tu cha chun amani khan hial te ya kan to tar mi si valan tar ni la về patien chu zum ot lak si chu zum ot lak si la mani a thok chong mi chu alim về theo chi cha sin na zo la oh bui pa hi ma tu ki zum bot lak si ma pe rum hi ama pe thong ti ye in zum ti ka hin pa chi tu lo bu pa chi tu thang thadu ti ka chim ka du la be chap chi chat po ni khan tha pa khat ti lo an ka ti la kan rep ti mi ti lo ka ti ki chu ve ka ti mi chu je si tia chun về bui pa lo hi thang tha da mi si mu ti mi kha ma ha ti ka ti ri la tu về bia chim ti khen a ve ka ma sak ti lai ti la Manhattan spurte meg å skrive en ny sang. Altså jeg skriver en sang, det handler om Gud verdig av vår prise og tilbedelse. Fordi han stor, han god, og så han rik, og så han gjør underfulle verk i Bethlehem Kirke. Så han verdig av vår prise og tilbedelse. Så det skal vi synge nå. Så første verset handler om da israelittene reiste fra Egypt til Kanaan. Og så på veien, det var Sifsjøen. Og så foran Sifsjøen, og så bak fra Faros herre komme og fange dem, og så drepe dem, og så mange mennesker gråter, ikke sant? Og så Gud gjorde underfulle verk, og så han lager veien i Sifsjøen, og så Guds sønner, eller Guds barn, går gjennom Sifsjøen. Derfor Gud verdig av vår prise og tilbedelse. Og så det verset handler om Gud kalte David. Han passer på sauen, og så Gud løfter opp han, og så gir han plass i slottet. Han blir konge. Og så Gud løfter som lave, som fattige, som som mennesker tenkte han ikke, han har ingenting, Gud løfter dem. Og så tredje verset, Gud velger den svake, Gud velger liten folk, blant som rik, som mange mennesker, så Gud kan velge sånn. Og så vi skal synge, så vi skal invitere voksne fra Bethlehem Kirke. Amen.
och så alla folkets slag ska följa med. Amen. I bjäken he patien i afok kautu ti le mei ki le rua kon le zen misual kudin boy pani kilveng selo affect mi ina munder kause. Amen. Mi bjäken he tatam nak thong chabia phon nak patien kan thong chat nak le patien kan biak nak in aselai. Amen. Hebyakin he misual mene patien do na anthai na le patien fa le nani patien sinin thazang kan lak nak in aselai. Amen. Hebyakin he til rid min hani til rid an tum na lung rathai min hani nangam nak an mu nak le ngai achia min hani lom nak kan mu nak in aselai. Amen. Hebyakin he atham kan ithok nak le kan dok nak in aselai. Amen. Hebyakin he ram thar bien tuan nak I tha zang thar chuan nak in aselai. Amen. He patien he kan iton nak in aselai Chua kan chau nak in aselai. Amen. Tha kan chamlai. Kan ja bigan pathian dalian ngan nala sulpan nak luchin nama atharin kan chin than. Na kan bel ngai na khin hina min mu ko tongin Bethlehem chin chot moya atharin nalang tercha niming thas ko se. Amen. Boy ban hin hi ka kan dia so silawin nama thang that ding asile cha Ina matang chan nang mun byakin pi nang patien ni athok te in Bethlehem chin chot na member vial te narak pek chang mina ka nena kan ni vial te zong ni atharin lompi naga kan dak chok ya se chu cha jin boy pa aram na sive bantoken atu tiang zong nang ba patien throi tu le kha chua pe tu na se Adong tiang dong na sila ja na sila lom na biar chim. Asin achunga me minung hito minung kan siwe bantu kan chan ni adi achun adi kau lai naten ruang pun ruang so kan chiel kau naten nang chu zai tik man ai theng man lo mi pathian na sila ka in chunga alu chot mi ngak chian upa mi le aho mi phunan sia aho an sia nang pathian ni na sa chuana na vel ngai na zan fa na chu pum pak chiu chu atharan tlung ta ko so tia sa kan cham boy pa na ma pathian hi biak in chunga au mi kri fa bu member long te silawin in bizong hi boy pa leng le ra simi khi tu me mi fir mi chia khanani boy pa foral nak zaimat aum lo nang ha cha zonga nang pathian ding kan ven piak ko so tia sang jam boy pa tu long de serina he ka chung kan lui adam lo mini dam na thong thabia an thei cream ha chu dam na sina khan chawlani am tak salun nagan dame tharam nun na zong an dame nang ma pathian chu ka boya sitia zong salin an thang that ko nak mun nang pathian tha chona rak pelo boy pan hinia an ma lo dan long ka zalom kan ni yada kan somi namin charin tha chona kan pek mi yelde zong he pum ba cheu cha tak sadam na chelo nangam dai na le harau le lom na ge la khat mi na fa nu na fa pa kan sikona ke ta na pathian ni tha chona hi mb CC Krifa bu member de chachua na than kan bek bek ko so ta kan chame ne ne kan thai mi kha si se hi sa si se na ta chiang si se kan thai la mi na be khi zong hi kan cha na pathian kriya chachua na bek chang cha ni bi si ani lom na ga kan ni bel de lom lung lom na gen nang ma pathian sinin
Don bukan mumiklat chua, an mumiklat chua kan thom vela kan pathian le athan na kan chaulan biak changcha asai jong belte cha na sinalom na biak kan chimi kan mur kan kali kan chim kholo mi kan inhal kholo mi khat chua na chu nadu na kwa na thing ve ba tu nin thrim de ve ka mun so atharin atling natling dar chang tia zum na he lom na be chim na fa ba Yesu kan thla kan cham kan ba pathian amen kan ra bi kan tu na lai. Jeg ble frelst på Moi. Jeg ble døpt på Moi. Jeg begynte i tjeneste på Moi. Og Margot og Emanuel var med og leder meg inn i tjeneste. Takk Emanuel for det du har betydd for meg gjennom livet. Så det jo flott å få være med på innvielse av et lokale. Halleluja, det fest. Amen. Ja, det fest. Og vi skal få mye god mat etterpå. Men dette blir forretten, en liten sånn en Guds rike forrett kan vi ta med oss før vi skal gå til samfunnshuset og spise annen mat. Jeg har lyst til å si noe om Guds hus, det å ha et åndelig hjem. Ikke sant, Banja nok, dette deres åndelige hjem. Nå bor vi jo i hus og hjem alle sammen, vi som her. Jeg tror ikke noen av dere bor i et skur, dere bor i et hus. Og jeg har vært hjemme hos Valdian opp, det er et veldig bra hus han bor i. Jeg har vært på besøk i ulike hjem, både her og andre steder. Og noen hjem er veldig flotte og dyre og utrolig vakre. Og noen hjem er ganske små og kanskje litt falleferdige. Men egentlig så betyr jo ikke det så veldig mye hvordan huset ser ut. Hvis vi tenker, dette er mitt hjem, her liker jeg å bo, her liker jeg å være. For det handler først og fremst om å kjenne seg hjemme og føle seg hjemme. Det vi vet, her hører jeg til, her er min plass. Her kan jeg trives og her kan jeg slappe av. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men når du har vært ute og reist, så er det ofte at vi sier, å, det var godt å komme hjem. Og når du har hatt en slitsom dag på jobben, så sier det, å, det var deilig å komme hjem. Og sånn ønsker vi at dette lokalet skal være. Å, så deilig å komme hjem. Ja, jeg vet ikke om dere er klar over det, men kona mi er pinsevenn, jeg er baptist. Og i Philadelphia-kirken i Oslo så har de et motto. Velkommen hjem. Ja, hvorfor sier de velkommen hjem? Fordi de ønsker at alle som kommer inn i Philadelphia-kirken skal kjenne, her er det godt å være, her kan jeg slappe av.
Og fremfor alt å få lov å være sammen med Guds folk som tror og møter Gud i det åndelige. Velkommen hjem. Velkommen til Guds hus. Velkommen til fellesskapet i Guds hus. Ja, altså, vanlig er nok, dere har gjort en fantastisk jobb her med dette bygget. Og jeg var ikke klar over at det var så mange opp- og nedturer her på denne reisen med å få bygd dette bygget. Det har vært hardt arbeid, det har vært mye penger, det har vært mye dugnad. Og vi kan i hele baptistsamfunnet være ganske stolt av dette bygget. Det er et åndelig hjem. Det er et Guds hus. Spørsmålet er om helligheten henger i veggene. Hva er det som gjør at dette er et Guds hus, et åndelig hjem? Er det gode bygninger? Er det gode mikrofoner? Er det gode musikkinstrumenter? Det er viktig, men det er ikke det viktigste. For det er Guds folk som utgjør Guds hus. For vi som Guds barn, vi får lov til å være sammen i Guds hus, og vi er sammen med Gud i hans hus. For det er Guds nærvær som gjør at dette lokalet blir fylt av atmosfære. Du kan ha verdens flotteste katedral, hvis ikke Gud er til stede, så hjelper det ingenting. Du kan ha gudstjeneste i en jordhytte, og atmosfæren kan være enorm. For det er Gud som utgjør den store forskjellen. Det er fordi han er her at vi feirer, vi lovsynger, vi ber, vi gråter, vi ler. Jesus er vårt forbilde. Han hadde også et åndelig hjem. Ja, først og fremst hadde han hjemme der hans far og mor, Maria og Josef, bodde. Jeg tror det var et åndelig hjem der Gud var til stede. De gikk i synagogen i Nazaret. Der var de antagelig hver eneste uke. Men nå skal jeg ta deg med til en liten reise da Jesus var 12 år, og han skulle være med sine foreldre til Jerusalem, til tempelet. Og Lukas skriver på denne måten. Hvert år pleide Jesu foreldre å dra til Jerusalem for å feire påske. Da han var blitt 12 år, dro de sammen som vanlig opp til høytiden. Men da høytidsdagene var over, og de skulle hjem, ble gutten Jesus igjen i Jerusalem uten at foreldrene visste om det. Vi skal lese litt mer i det avsnittet, men nå tar vi det først. Landar boy bawa kan kum fatin den Jesu nule pan ha jo Jerusalem kan an kallemang Jesu ka kum lengi sitiga voidang bantuk in poya chun an kalchan poini kha aditiga in leikluna kan
Ani Toshi, man said of Aktia. La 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 la, yeah. Your smiles are shining out, and they know what it's all about. It's not hard for them to figure out the way you show Jesus. You know love is what they heard, and you didn't even say a word. Ain't it funny that's the way it works? So when you know Jesus, oh, it's like flipping on the light switch when you're walking into this room. It's so undeniable. I gotta tell you that I like the way. Anytime, anywhere, any place. It's written all over your face. The way you love Jesus. And it always speaks to me. Little joy with a touch of peace. It's so inspiring. The way you show Jesus. So give me that, give me that, give me that, give me that. Show me that, show me that, show me that, show me that. Give me that, give me that, give me that. The way you show Jesus. Oh, it's like flipping on the light switch when you're walking into this room. You're so unmistakable. And oh, show up any time of day. You can never get here too soon. You're so unbelievable. You're so unbelievable. Just give me that, give me that, give me that, give me that, and show me that, show me that.